jeg og Guro skal jo til Sverige i dag. For vi fant ut mens vi var i Malmö at vi skulle ta en tur til Sverige nå i dag. Og så ikke stresse med å handle alt av mat og sånn når vi var i Malmö, fordi at det var litt begrenset plass i bilen. Jeg var så trøtt og sliten i går. Jeg endte opp med å sovne en 20 minutter på sofaen, sånn rundt 8, og så fant jeg ut at, herregud, nei. Så jeg måtte ta meg noe mat, og så gikk jeg og la meg. Så jeg våkna første gangen 5:30 i dag, og så var jeg sånn, nei, kan jeg ikke være sånn, jeg sover litt lenger. Og så sovna jeg igjen og sov til 7:45 eller et eller annet. Så det var veldig deilig å få sovet. Jeg var veldig trøtt etter i går, men vi hadde en så utrolig koselig 17. mai, som alltid. Jeg føler at vi er veldig flinke til å kose oss på 17. mai. Og i dag så skal vi kose oss i Sverige. Vi skal ha med Mikkel selvfølgelig. Så nå driver jeg bare og spiser litt frokost. Jeg skal kle på meg. Og så kommer Guro og henter meg rundt sånn 9:30 vel. Var vel det vi ble enige om. Og så setter vi nesa mot Sverige. Antrekket mitt i dag er den genseren her fra Hennes & Mauritz. Og en svart tights fra Hennes & Mauritz. Jeg har tatt på meg et skjerf, for jeg har bestemt meg for å ikke ta med meg jakke. Så jeg tok på meg bare et skjerf tilfellig jeg synes det blåser litt eller noe sånt nå. Tror ikke jeg kommer til å trenge det, men vi tar det med, og så lar vi jakka være hjemme i dag. Kommer sikkert til å angre på det, men vi skal være inne stort sett, så jeg føler på en måte at jeg gir ikke å dra med meg jakka bare for å gå og bære på den når vi er på senter uansett. Så da bestemmer vi at nå er sommeren her. Nå er det etter 17. mai, da kan vi kaste jakka, kan vi ikke da? Vi er på vei hjem fra Sverige. Guro, si god morgen. Det ble litt sånn, ja, vi har egentlig ikke tenkt på å handle har vi gjort. Vi har ikke tenkt på det å flokke så mye i Sverige, men vi kan jo vise litt av hva vi har kjøpt og sånn da, men det kan vi gjøre. Har vi jo handlet mye til denne venninnekvelden vi skal ha på lørdagen. Ja, det var derfor vi dro i dag, for å kjøpe inn til tapasen vi skal lage i dag. Men jeg har fått kjøpt meg et, jeg fikk handlet litt mat til meg, og så fikk jeg også kjøpt meg et par andre ting som vi kan vise frem. Jeg prøver å, jo, et par andre ting, ja. Jeg kjøpte også noe klær til Mikkel som jeg fant på Kubus, som vi også kan vise frem. Men nå skal vi hjem til mamma, for vi har handlet også litt fra mamma. Men kommer du til meg på fredag, eller etter at fysioterapeuten til Mikkel har vært hos oss, så lager vi det vi kan da, eller? Ja. Det kan vi gjøre. Jo. For vi bør jo lage noe da, tenkte jeg. Ja, men når er det fysioterapeuten kommer opp? Hun kommer klokka 11. Ja, ok. Bra pause. Ja. Ja, men det kan vi gjøre. Ja. Yes. Ja. Jeg vet ikke hvorfor jeg sitter og sier yes og ja, men det er greit det. Ja. Da har vi fått ryddet ut av posene. Mye av det her skal jo til lørdag når vi skal ha jentekveld her. Men vi har jo kjøpt det nå likevel. To Sprite. Kokt skinke som er strimlet. Den skal vi ha til lørdag. Snack paprika skal vi ha til lørdag. To kilos pakke med kjøttdeig. Den skal jeg ha og fryse ned her hjemme. Beef jerky. Serrano skinke til lørdag. Brie til lørdag. Rømme til lørdagen til diverse dressinger og sånn. Stratos, så kjøpte jeg 10 glass med middagsmat til Mikkel. Jeg kjøpte mer grøt, melk, kjeks til lørdagen, diverse kremost som vi skal ha til lørdagen, kornmo til lørdagen, cherrytomater til lørdagen, melon til lørdagen, litt forskjellig ost. Jeg kjøpte den her kjøpte jeg på første stedet vi var, den skal vi ha på lørdag. Og så fant jeg også en til halv pris andre steder vi var, så den skal jeg og Petter spise. Litt oliven til de som liker det. Det er ikke jeg noe glad i, men andre liker det kanskje. Dette er så mye som sukkererter til lørdagen, agurk til lørdagen. Den beste Doritosen som finnes, det er sweet chili pepper flavor. Så har vi en paprika til lørdagen. Vi trengte avokado, så vi kjøpte det nettet her, og så håper jeg at de blir ordentlig myke og gode frem til lørdag. De skal få lov til å ligge på benken. Kinder Cards, beste sjokolade som finnes. Jeg kjøpte et par sandaler til Mikkel på Hennes & Mauritz, kostet 90 kroner.
så fant jeg ricotta, og det ikke så veldig lett å få tak I her. Men jeg fant det på Nordby til 20 kroner boksen, og jeg skal prøve å lage en sånn lazy man lasagna, heter det, som jeg har sett på YouTube veldig ofte, og da tenkte man ricotta. Oi. Så jeg kjøpte to pakker av den, og den går ut I juni, så jeg har god tid. Jeg, på Kubus, så kjøpte jeg litt klær til Mikkel, og jeg kjøpte et par sokker til Guro. Det var 3 for 2 på sokker og strømper, så kjøpte jeg sokker til meg selv, så tenkte jeg, da skal Guro få et par også, så hun fikk grå sokker. Og så kjøpte Guro pysj til Mikkel. Ja. Og Guro kjøpte body til Mikkel. Jeg synes den veldig morsom, for hvis du ser sånn, og så lukker det opp sånn, så kommer tunga ut. Hæ? Kult. Interactive clothing. Ja, ja. Jeg kjøpte en pysj. Den her skal jeg ta med hjem til meg. For det en pysj han skal ha hos meg. Fordi at det mye varmere på rommet der han sover hos meg enn der på soverommene her. Så hjemme hos meg så holder det nok med kortarma pysj. Og så hadde de en bukse som var på nedsatt til 30 kroner. Så den kjøpte jeg I 3 forskjellige størrelser. Jeg kjøpte den I 80 som man bruker nå, 86 som neste størrelsen selvfølgelig, og så også I 92. Men de kan jo du ta med til deg og ha hos deg, hvis du vil. Det kan jeg gjøre, vet du, for at nå jeg sendte, altså jeg har en gens, eller en body hjemme hos meg nå, men på grunn av han spiste selv forrige gang, så måtte jeg bruke de klærne jeg har. Ja, men da kan jeg ta med de her igjen. Ja, gjør det. But I can bring myself to tell you what I think. Da har jeg kommet hjem. Jeg har kjøpt ny vannpose til Mikkel I dag. En refleks, hva heter den? Sval vannpose. Så det sånn vår- og høstpose. For det har han ikke hatt. Vi har på en måte hatt en som han har brukt til I alle årstider, alt jeg på å si. Men nå har jeg kjøpt den, så den skal vi bruke nå resten av våren, sommeren og høsten. Og så må vi ha ny vinterpose til vinteren, men det tar vi da. I dag så har jeg fått brev fra DPS her I Moss, og henvisningen fra legen ble avslått. Jeg vet hva jeg synes om det. Men så jeg fikk meg en ganske nedtur I dag, for jeg hadde på en måte det tok litt av meg da å bestille den legetimen og snakke med henne om at jeg trengte hjelp. Og da når du på en måte får avslag på den hjelpen, så begynner jo tankene å svirre med en gang om at ok, har jeg på en måte alt det jeg føler bare I huet mitt liksom? Det ikke så ille som jeg tror det det ikke så ille som jeg føler at det selv om på en måte jeg føler jo de følelsene jeg føler på en måte, det jo ikke noe å gjøre noe med sånn sett. Så jeg vet ikke helt hva jeg gjør nå. Jeg fikk det brevet fra DPS etter at legekontoret mitt hadde stengt, så jeg fikk ikke snakket noe mer med legen min. Det selvfølgelig andre muligheter, vil jeg tro. Jeg håper jo det. Kanskje, ok, jeg kom ikke inn til å snakke med noen psykolog på DPS. Kanskje jeg kan få en kommunal psykolog eller et eller annet. Det tar litt av meg da å si at jeg trenger hjelp, men jeg trenger hjelp. Så jeg må jo bare på en måte finne den hjelpen hos det. Så jeg sendte melding til legen min gjennom Helse-Norge. Så jeg håper at hun svarer meg I morgen, ellers får jeg prøve å ringe. For hun får vel beskjeden, hun også, at henvisningen ble avslått. Og så det liksom sånn at du får liksom beskjed da, at når du hos legen din, og selvfølgelig legen min ikke noen psykolog, men du hos legen, du har endelig på en måte samlet deg godt dit, sagt at du trenger hjelp, og legen din på en måte får beskjed fra legen din at det med fødselsdepresjon blir tatt veldig alvorlig, det blir tatt på alvor, og så får man avslag på henvisningen. Jeg har fått meg en sånn ordentlig nedtur, men jeg håper jo selvfølgelig det noe annet vi kan gjøre, men vi får se. Det ikke noe jeg får gjort noe med nå I hvert fall. Men også, nå skal jeg gå inn til gutta mine, og så skal jeg spise middag. Og så skal jeg prøve å legge meg tidlig I kveld også. Jeg sovnet ikke før 1 I natt, men jeg fikk lagt meg ganske tidlig, så det var litt deilig. Så vi får bare
Ta det som det kommer, som det heter. Kommet hjem. Klokka er over 7 allerede. Men nå er det min tur til å vise frem hva jeg har kjøpt i dag. Jeg tenkte jeg viser frem det som ikke er mat først, og så får jeg satt opp maten og sånn etterpå så jeg kan vise dere. Det første jeg har kjøpt meg er kaffetrakter. Den kjøpte jeg på Rusta, kostet 149 kroner. Det er til 6 kopper. Jeg ville ikke ha noe dyre greier. Men jeg har jo nå begynt med dette kaffegreiene mitt. Har ikke lært meg å drikke ren svart kaffe enda. Men jeg har lyst til å lage litt kaffe selv. Jeg skal teste litt forskjellige, hva kan vi kalle det, oppskrifter. Jeg kommer til å forklare det mer etterpå. Og vise det i vloggene selvfølgelig. Jeg kommer ikke til å lage meg kaffe i dag, for det er litt for sent. Men jeg kjøpte meg kaffetrakter. Jeg har også kjøpt meg en sånn melkeskummerting. Den fant jeg på, holdt jeg på å si, Hennes & Mauritz. Men det er ikke det jeg prøver å si, vet du. Klas Olsson. På Panduro i Sverige. Så hadde de noen puslespill, og jeg tror ikke det var tilbud, for det her ser ut som er sånn vanlig pris, men det kostet 150 kroner for et puslespill, og det er ganske billig i forhold til hva man betaler for disse andre. Altså, det her er jo ikke, det er fra Clementoni, så det er jo ikke, i hvert fall ikke et puslespill merke jeg er kjent med, men for disse Disney-puslespillene jeg har for eksempel da, så betaler jeg vel 386 kroner tror jeg når de er på full pris, så 150 kroner er jo veldig billig. Men se på det puslespillet her da, det er sånn panorama, så det er jo langt og tynt, men det er 1000 brikker. Jeg falt pladask. Det var Guru som pekte det ut for meg, for jeg så egentlig et sånt Harry Potter puslespill som jeg stod og vurderte om jeg skulle kjøpe meg, men så fort jeg så det her, så er jeg sånn, ja takk. Så det blir puslespillet jeg skal pusle etter Harry Potter puslespillet som jeg kjøpte meg i Sverige når vi var der sammen med pappa. Jeg kjøpte meg også på Rusta en sånn målebegeting som er 1 dl. Og så fant jeg også noen sånne Oreo Crunchies, som er sjokoladedekte små Oreos. Og de så fryktelig gode ut, så de fant jeg ut at de måtte jeg smake på. På Hennes & Mauritz så hadde de salg på noen av disse Essie gel neglelakkene som jeg er så glad i, så jeg kjøpte den her. Den er mørk, mørk grønn, jeg vet han ser svart ut, men den er mørk grønn med litt glitter i, og heter Hang Up The Heels. Ser veldig, veldig fin ut. Lurer på om jeg kanskje kommer til å ta på meg den neste gang jeg tar på meg neglelakk. Jeg har ikke helt bestemt meg om det blir i kveld, eller om jeg gjør det i morgen, men jeg har lyst til å gjøre det før jentekvelden på lørdagen i hvert fall. Og det siste jeg kjøpte var en drikkeflaske fra en butikk som heter GJM, et eller annet, jeg husker ikke hva den heter, men det er sånn, de har DVD, før så var det hovedsakelig DVD'er, nå ser det ut som de har fått litt sånn, at de har fortsatt DVD'er der, men veldig stor del av butikken var, ja, masse sånn Harry Potter, Lord of the Rings, Game of Thrones, litt sånn fandom stash, blant annet masse Friends-greier, det er der jeg har kjøpt den Friends cookie jar tingen som jeg har, men jeg fant en drikkeflaske, med det motivet her, drømmebilen, vet du. Så da måtte jeg jo ta med meg den. Og de hadde den i den fargen her. Og rosa, tror jeg det var. Det var en farge til, men jeg synes i hvert fall den gule var finest. Men nå skal jeg få satt opp maten, så jeg kan vise dere hva jeg har kjøpt meg av mat. Jo, jeg har ikke vist dere klærne. Jeg nevnte jo det i stad, at det var sånn 3 for 2 på sokker, så jeg kjøpte meg et svart og et grått par med sokker også. Jeg kjøpte i størrelse 36-38, for jeg hater når sokker blir for store, for da bare glir de rundt, og så plutselig så har du hæren opp på foten og sånn, og det irriterer meg grønn. Og så kjøpte jeg meg en skjorte som var på halv pris, så den kostet 150 kroner. Dette er også på Kubus, som ser sånn ut. Han, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men han er på en måte skrumpa sammen her foran. Og det synes jeg var utrolig stilig detalj. Jeg likte også fargen veldig, veldig godt. Så jeg, ikke kanskje helt sånn som jeg har veldig mye av den type klær som det her, men jeg synes han var kjempefin, og jeg prøvde den, han satt også veldig fint på. Da er det maten. Jeg trengte mer olje. Mikkel trengte mer grøt å ha her. Det her var litt det jeg snakket om
For Guru anbefalte den her, den kjøpte vi på Maxima, den kostet 30 kroner, som er sånn coffee, eller kaffesirup. Jeg kommer selvfølgelig ikke til å bruke den her hver gang, men jeg har lyst til å teste ut litt forskjellige kaffemuligheter til jeg lærer meg å drikke svart kaffe, for det er det som er målet. Så var det 2 for 35 av disse Starbucks-kaffene, så jeg kjøpte 4 av dem. Det var 2 for et eller annet tilbud av fetaosten, så jeg kjøpte 2 av den. Melk, det var 30 kroner for karbonadedeig, så jeg kjøpte 2 pakker som jeg skal dele opp og fryse ned. Mer av denne pastasausen som farmor er så glad i. Farmor har også bedt om at jeg skal ha med croissanter med pålegg flere ganger, for hun syntes det var veldig godt, så jeg kjøpte 2 sånne. 3 forskjellige marinader som jeg skal bruke i sommer. Revet ost, mat til Mikkel. Jeg kjøpte spagetti og kjøttfars. 2 av denne et eller annet gårdsgryte ting, for den synes den var veldig god. Poteter og laks og lasagne. Kokosmelk, hakka bøf. Det er den tiden av måneden, så jeg trengte bind. Og jeg kjøpte også en sånn sopp, altså suppemix, som jeg skal, så jeg skal lage grønnsakssuppe til meg og farmor til uka, tenkte jeg. Skiva mozzarella og kalkun. Ikke kalkun, det er vel kylling. Ja, grillet kylling. Den er veldig god. Varene er pakket bort, og jeg tenkte jeg skulle sette meg ned og pusle litt på dette Harry Potter-puslespillet. Det som jeg kjøpte i Sverige når vi var i Malmö. Og så tenkte jeg at jeg skulle sette på en episode av Magnum P.I. på TV-en mens jeg pusler, så jeg har noe å se på. For jeg har fått litt dilla på den serien. Den ligger på Viaplay, er det vel jeg ser på den, ja. Det er sånn typisk da, for jeg oppdager en serie som jeg liker skikkelig godt, og så blir den kansellert i USA. Så de får ikke mer enn de 4 sesongene som har gått hittil, men da får jeg kose meg med de 4 da. Jeg har 1 episode igjen av sesong 1. Men det er en veldig bra serie. Spesielt jeg da, jeg elsker jo alt sånn politiserietipp ting. Så dette var virkelig en serie i min smak. Jeg har fått delt opp kjøttdeigen jeg delte i, nei da. Jeg har fått delt opp kjøttdeigen jeg kjøpte i stad. Det ble 10 pakker med 400 gram kjøttdeig nå, som er ferdig markert og klare for fryseren. Vi har også vakuumisert dem, for da holder de seg mye bedre. Når vi var innom bunnpris i stad, så fant jeg også halv pris en sånn svinestrimler som er asiatisk krydret. De her er kjempegode, så da tok jeg med den også. Den skal nå Petter bære ned i fryseren. Petter skal også inn til Oslo i morgen, så derfor så har jeg lagd matpakke. Det er brødskiver med en sånn chiliost som han fikk, eller som Pia kjøpte til i Sverige. Så han har fått det på brødskiva, eller brødskivene. En mellombar, spekepølse, tomat, og så har jeg også skjært opp litt jordbær og nektariner. Klokka har blitt over 9:30, så jeg tror jeg skal gi meg med puslinga for i dag, men jeg har kommet ganske langt på vei, synes jeg. Det er et litt stort bilde av Hogwarts her, som jeg tror kommer til å bli noe av det siste jeg pusler, for det er lettere å finne disse andre tingene først. Men nå føler jeg at jeg har sittet og stirret på det her lenge nok, så nå skal jeg spise litt kveldsmat og gå og legge meg, tenkte jeg. Jeg håper dere har hatt en kjempefin dag, og at dere får en fin dag i morgen. I morgen kommer Guro, for vi skal filme et par videoer. Vi fikk goodieboksen vår i dag, og den skal ut på fredag. Så vi skal filme den i morgen. Men hun skal spise lunsj sammen med en veninne. Eller hun får en veninne på lunsj i morgen på dagen, så hun kommer hit på ettermiddagen. Så i morgen så blir det bare at jeg skal ordne og styre litt her hjemme. Jeg har et par ting som skal gjøres, og så kommer da Guro på ettermiddagen. Jeg skal blant annet sette opp kaffemaskinen i morgen, så det kommer jeg sikkert til å ta med dere på. Men vi ses i morgen. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så snakkes vi. Da har jeg satt meg til på kontoret mitt, / drivhuset, og skal nå ta oss og redigere vloggen. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.